og velkommen til prøvekjøring av BYDs fullelektriske LED-buss. Denne bussen her er utstyrt med et preventivt sikkerhetssystem som heter Mobileye. Det går ut på at bussjåføren blir varslet når det er en fotgjenger for nærme kjøretøyet, altså som er i fare for å bli påkjørt. Nå tar vi bussen ut på prøvekjøring i Oslos gater. Dette systemet, hva er tanken bak det? Tanken vår bak det er å hindre påkjøring av fotgjengere og syklister i største grad i bymiljøer som den bussen her går i, ved å varsle ved en potensiell kollisjon i sving eller rett og slett bare ved vanlig kjøring. Hvis nå personer kommer på nærme bussen, hva skjer da? Da vil føreren få en visuell varsling på en av stolpene foran i bussen, av høyre eller venstre A-stolpe. Ved først en oransje varsling ved en faresituasjon, ved at en person er nærme bussen. Og så en rød varsling blinkende med lyd hvis det skulle være en reell fare for et treff, en kollisjon. Ja. Systemet kalkulerer tid til kollisjon. Det vil si at hvis tiden til kollisjonen er så lav at det vil treffe en kollisjon før bussen har rekket å stoppe, så vil den varsle. Men hvis du går ved siden av, så vil det ikke være en tid til kollisjon, fordi du går langs med bussen. Og derfor vil den ikke varsle. Det kan monteres på alle typer busser, som LED-buss, elektriske LED-bussen vi ser bak oss. Også lastebiler og mindre biler. På en vanlig buss da, så vil det bare vært den sensoren her, det vil si bakerst på bussen, der en normal buss ville slutta. Men siden det er en LED-buss, må vi få med det i sving også. Så vi har også en sensor lenger bak, som sitter montert her. Ja, Knut Tronsen, jeg er driftsleder ved Nobina, avdeling på Jernkroken. Vi ble jo forespurt av Metrotech om vi hadde lyst til å være med og stille en buss til disposisjon. Og vi også er jo opptatt av sikkerhet, så vi har jo også lyst til å lære litt og finne ut hva det kan gi. Så det er interessant. Der ser du oransje mann i hjørnet. Der fikk jeg lydsignal også. Nei, altså det virker jo. Det er viktig å understreke at det er et passivt system, eller aktivt passivt. Det er et system som varsler deg. Ja, men det er ingen bremsing. Det er et aktivt og merkbart varsel, men han gjør ikke noe. Så du må ha en rullebevegelse. Det er for å ikke ta folk som går av og på bussen. Fordi det ville systemet oppfattet som en kollisjon hvis du går inn i bussen. Ja, selvfølgelig. Så derfor virker det ikke når du står stille. Nei. I varslingssystemet så har vi da et kamera i frontruta som måler avstanden til bilen foran, ser på linjene og situasjonsbildet foran bussen, i tillegg til de 4 vi har bak. Vi har et lite hoveddisplay her, hvor du kan justere volumer og sensitivitetsnivåer, i tillegg til de store varslingsskjermene i hver av A-stolpene, som sier ifra om det er i nærheten av å kjøre på personer eller sykler. Velkommen ombord i BYD sin elektriske LED-buss. I dag skal vi ta en liten kjøretur rundt i nærområdet. Den er veldig behagelig å kjøre. Den er kontant på styringen og oppfører seg veldig fint i trafikken. Det er god oversikt i speilene på den. Jeg har ikke helt forstått hva vi skal med turteller på den, men på en elektrisk buss da. Men nå har de jo valgt å ha det. Det er ikke noe vi ser på alle typer elektriske busser. Jeg ser også at LEDet følger veldig fint. Vet hvor jeg har bussen, og den er lett å plassere i trafikkbildet. Denne bussen her har gått 35 000 kilometer nå siden den ble satt i trafikk på cirka denne tida i fjor. Så for å si det sånn, så er det jo ikke en helt ny buss. Og da er det jo litt greit å kunne sette seg her og føle på hvordan en buss oppfører seg etter et godt års bruk. Det er helt innenfor. Og nå er jeg nok elektronisk justert denne bussen her, fordi at nå har jeg flat pedal, og den øker jo gradvis. Og vi stiger jo opp en bakke her, så alt er innenfor det du forventer på en slik buss. Nå kjører vi jo tom da, så vi har jo ikke den følelsen av hvordan den vil oppføre seg med en normal mengde passasjerer i. Nå får jo ikke vi testet bussen på skikkelig vinterføre,
Men tilbakemeldingene som vi har hørt er jo det at han oppfører seg veldig bra på vinterføre. Og noen sjåfører synes faktisk den er bedre å kjøre enn de dieselbussene fra MAN som de er vant til fra før. Nå er vi tilbake igjen etter en behagelig prøvekjøring av BYDs fullelektriske LED-buss. Den stod absolutt til forventningen. Systemet fungerte absolutt slik det skulle gjøre. Likte du det du så abonner på kanalen vår, så ses vi igjen ved en senere anledning.